Eusebius, han visste å sette det på rette plass. Kanskje mer enn noen annen. Det er ikke, vet ikke noen annen jeg har lest som på samme måte klarer å bringe dette fram. På den måten jeg nå nettopp hørte det, for eksempel. Jeg skal lese fra Salme 74 i kveld. Indre bønn, det er kanskje noe du kjenner til av erfaring. Da setter du ikke bare ned og har en hyggelig bønnestund, vet du. Da er det rop ifra hjertet. Fordi det er en eller annen nød som er kommet på. Og så blir det indre bønn til Herren, indre rop til Gud. Og når det er Gud som skriver om Abba-ropet, altså Abba-far, så er det visstnok nettopp det altså. Val Senstad beskriver det som et rop som trenger seg frem ifra et trengt indre, sier han. Altså, du har vondt, så roper du til Gud. Indre bønn. Asaf, han er jo en sånn kjent figur ifra skriften. Salme 73 er jo kanskje en av de mest kjente salmene i salmenes bok. Dette er altså da ifra Salme 74. Og jeg leser den salmen, for det er kanskje litt viktig å få med hva slags situasjon Asaf var i her altså. Hva som brakte dette ropet til Gud fram. Og da leser vi fra vers 1 i Jesu navn. En læresalme av Asaf. Gud, hvorfor har du forkastet oss for evig tid? Hvorfor ryker din vrede mot oss, mot den jord du før? Kom i hu din menighet som du vant deg i gammel tid, som du gjenløste til å være ditt eiendomsfolk. Kom i hus i Osberg hvor du tok bolig. Løft opp dine fotrinn til evige grushauger. Alt har fienden ødelagt i helligdommen. Dine motstandere har brølt midt i ditt forsamlingshus. Sine egne tegn har de satt opp til tegn. Det er noe å tenke på i dag også. Det var et syn som når økser løftes i tykke skogen, og alt det som fantes av billedverk slo de stykker med øks og hammer. De har satt ild på din helligdom, helt i grunnen har de vanhelliget stedet hvor ditt navn bor. De sa i sitt hjerte, vi vil knuse dem alle. De har brent opp alle Guds forsamlingshus i landet. Våre egne tegn ser vi ikke. Det finnes ikke noen profet mer, ikke noen hos oss som vet hvor lenge dette skal vare. Hvor lenge, Gud, skal motstanderen håne? Skal fienden forakte ditt navn til evig tid? Hvorfor drar du din hånd, din høyre hånd tilbake? Ta den ut av din barm og ødelegg. Gud er jo min konge fra gammel tid, han som skaper frelse på den vide jord. Du er den som skylte havet med din styrke, som knuste dragenes hoder på vannet. Du slo i stykker Leviatans hoder. Du gav dem til føde for ørkenes folk. Kilde og bekk lot du bryte fram. Du tørket ut evige strømmer. Deg tilhører dagen, og din er natten. Du har skapt himmellysene og solen. Du fastsatte alle jordens grenser, sommer og vinter. Du har dannet dem. Kom dette i hu. Fienden har hånet Herren, et naraktig folk. Et naraktig folk har foraktet ditt navn. Overgi ikke din turtelue til villdyr. Glem ikke for evig din elendiges forsamling. Se til pakten, for i hver avkrok av landet er det fullt av steder hvor det øves vold. La ikke den undertrykte gå bort med skam. La den elendige og fattige prise ditt navn. Reis deg, Gud, før din sak. Kom i hu og dåren håner deg hele dagen. Glem ikke dine fienders røst, larmen som alltid stiger opp fra dine motstandere. Ja, Herre, dette var dine ord. Hellige du oss i sannheten, ditt ord er sannhet.
Amen. Det stanset meg for mange år siden, dette, hvor det står at de har satt opp sine egne tegn. Våre tegn har de fjernet, og så har de satt opp sine egne tegn. Det kan du se på den forandringen det har blitt i kristenlivet de senere årtider, altså. I forhold til hva det var. Det gamle er liksom forkastet. Hører det stadig forskjellige steder at de som er litt opp i året, de sier vi kan ikke gå der lenger. Hvorfor ikke? De finner ikke noe av sitt eget der lenger. Det er tatt bort, og så er det erstattet med noe annet. Det taler så dette ordet er ja, fra Asaf i Salme 74, om nettopp dette altså. Og her møter vi en som har sant kjennskap til Gud. Han kjenner Herren altså, og det er ikke noen menneske som kjenner Herren uten at Herren har åpenbart seg for det mennesket. At han har forklart seg for det mennesket, så det mennesket kjenner ham, slik som han virkelig er altså, av vesen, av ånd. Du kan ha mange tanker om Gud, vet du, men du kjenner ham ikke nødvendigvis. Så Moses, vet du, som i enkelte tilfeller sier det på denne måten, det er ikke ditt vis å gjøre slik og slik, sier han til Herren. Ja, hvordan vet han det? Jo, han kjenner jo Herren. Han vet hvordan han er. Han kjente Gud, og det var ikke noe han hadde filosofert seg fram til Moses, vet du. Nei, Gud selv kom til ham og gjorde seg kjent. Og hvis ikke Gud gjør seg kjent for et menneske, så vil det menneske aldri noensinne kunne bli kjent med Gud. Om du studerer teologi hele livet sitt, altså. På de fremste fakultetene spiller ingen rolle, de blir ikke i samfunnet Herren av den grunn. Jeg tror det at ethvert menneske som lever sant med Gud, vet nemlig hva indre bønn er for noe. Har du aldri vært der, så er det underlig at Herren har åpenbart seg som den han virkelig er. For det er de elendige han møter, altså. De som ikke har dette som skal til. Ja, hvem er det så Herren kjenner og kommer til da? Jeg kunne lest flere steder, men Salme 37, vers 40. Og Herren hjelper dem og utfrir dem, står det. Han frir dem fra de onde og frelser dem, for de tar sin tilflukt til ham. Altså, de flyr til ham. De har ikke løsninger selv også på de problemer de kommer opp i, enten de er åndelige og teologiske, eller det er ting i livet. Men de flyr til Herren, altså. De tar sin tilflukt av ham. Den som tar sin tilflukt av ham, og hvem gjør så det? Jo, den elendige gjør det. Til deg overgir den vergeløse eller elendige sin sak, for du er den farløse hjelper, det sier Salme 10, vers 14. Så ser du også hva slags folk som kommer til ham. Men vi er altså født med en klippefast tro på oss selv. Det sitter i vårt indre menneske, og der har det sittet siden fallets dag. Da Satans fristelse lød slik, dere skal bli som Gud. Og når vi ikke får dette til, altså så dypt stikker, at når vi ikke får dette til ut fra egne krefter, så tror vi altså at Gud kan gjøre det slik at vi blir sånn. Han kan bare gjøre det. Og så venter vi på det, og så finner vi aldri inn til denne hvile som Jesus kom for å gi oss. Du skal bruke store ord om dette og tro på Gud og lite på ham. Men når du skal svare ærlig, så oppdager du sikkert at til syvende og sist, så liter du på deg selv, ikke sant? Jeg kan da ikke bare, sier vi gjerne. Jeg må bidra, jeg også. Jeg må liksom være med på dette her. Ellers kan vel ikke ærlig gjøre noe. Gå bort og selg alt det du eier og gi det til de fattige, var Jesu ord til den rike unge mann som hadde spørsmål om hvordan han skulle arve det egen liv. Gjør det! Han forventet jo at han skulle bare få vite av Jesus hva han skulle gjøre, så skulle det ordne seg altså. Han hadde jo holdt alt dette Jesus peker på fra sin ungdom, sier han, eller barndom.
Hva er det mer jeg må gjøre? Bare si meg det, så skal jeg gjøre det. Det trodde han om seg selv. Ser du hvor troa var? Det var ikke til Gud, det var til han selv. Og så sier Jesus dette radikale til ham, for å treffe ham akkurat der, på det ømme punktet. Gå og se alt det du eier. Kom så, følg meg, så skal du få en skatt i himmelen. Det behøver nok ikke ta så hardt i før tilliten vår selv, vårt eget blir åpenbar, ikke sant? Men denne tro og tillit, hva er det for noe? Jo, det ser vi når vi prøver det på Guds bud. Du skal ikke ha andre guder enn meg. Hva er det for noe? Det er avgudsdyrkelse. Og prøv nå å fri deg fra det, altså. Og prøv å gjøre deg så elendig at du tar din tilflukt til Herren alene. Det kan aldri bli noe annet enn en maske ved hvilken du vil skjule selve sannheten, altså. Men det Gud vil ha, det er jo sannhet i hjertets innerste. At du står fremfor ham slik som du virkelig er, med alle dine synder. Også med denne avgudsdyrkelse, altså, at du regner med deg selv. Herren er nemlig også den som må gjøre oss elendige i egne øyne, eller rettere sagt åpenbare vår elendighet for oss. Avmakt, hjelpeløshet, ikke sant? Ja, håpløshet både overfor dette med sannhetserkjennelse, selve frelsen, livet som kristen, og arbeid i Guds rike. Hvorfor Gud har forkastet oss før for evig tid? Hvorfor har han gjort det? Roper Asaf, hvorfor har du gjort det? Hvorfor sender du oss ikke vekkelse? Husvarelsens tider, roper vi gjerne i dag. Men er ikke svaret dessverre dette at vi klarer oss å greie selv? Er ikke svaret dette at vi håper på avgudene framfor Gud, ikke minst pengene? Kunne bare økonomien ha øket, kunne bare fått mye bedre økonomi, da skulle vi jo fått det til. Kunne fått flere folk med oss, ja da skulle vi fått det til. Som om Gud også er avhengig av dette, han som gjør det ut ifra det som ingenting er. Det var da Abraham og Sara var helt hjelpeløse å få dette barnet Isak. Det var da de fikk det. Og så går Herren fram i alle sammenhenger, altså. Det er når det er håpløst for oss. Når Moses stod der foran det røde havet, det var ikke noe svei på til høyre eller venstre. Det var bare dette voldsomme havet foran, og Egypt er her bak. Da åpna Gud veien. Og så står det så fint om det at de gikk tørrskodde over. Og så står det ikke bare det, det står også at bunnen var tørr. Vi ser jo gjerne for oss dette her at det var en sleip bånd, ikke sant? Vannet var jo riktig nok vekk, men det var jo vått og det var sleipt. Nei, det var helt tørt. Ser du det bildet? Altså alt det som hindret Israels folk i å komme over var borte. Det har også lammets blod gjort. Alt som kunne hindre deg å nå fram, det er borte. Det er ikke noe igjen av det. Sånne bilder bruker Guds ord hele veien. Vår egen arm, som heter kraft og erfaring, det har vi lettere for å lide på. Vi vil gjerne beholde kontrollen, vet du. Vi roper på vekkelse. Hvor mange vil egentlig ha det? Når du vet hva som følger en sann vekkelse. Da blir det ikke fred å få, vet du. Da blir det ikke rolige tider. For da vekker du virkelig ondskapens ånde her for fullt. Vi vil gjerne beholde kontrollen så vi kan leve livet sånn som vi selv vil. Jeg er nemlig ikke så sikker på vekkelse hadde vært så kjærkommet hos mange av dem som roper høyest om det, egentlig, når det virkelig hadde skjedd.
Du vet at du kan lese i dagen, for eksempel, opp igjennom, så står det vekkelse her og vekkelse der, og nå har de stått der i vekkelse så og så lenge, og så videre. Og til og med ordfører i bygd, og alle sammen er så glad for dette her og stiller seg fram. Og hva er Satan den? Har han gått og lagt seg, som jeg sa? Det er så fredelig alt, at det går så greit. En sann vekkelse ville det aldri skjedd. Dine motstandere har brølt midt i ditt forsamlingshus. Sine egne tegn har de satt opp til tegn. Våre egne tegn ser vi ikke. Men det er sjeldent. Det finnes ikke noen profet mer, ikke noen hos oss som vet hvor lenge dette skal vare, sier denne gudsmannen. De hadde altså fjernet alt det Gud hadde satt i helligdommen, og satt opp sitt eget i stedet, altså. Ødeleggelsens vederskyggelighet står på hellig grunn, som det står. Mennesker og mennesketanken og kunnskap og visdom har tatt Guds plass. Han er drevet ut, altså, av sitt eget rike, eller forsamling på jorda. Og så er det plassert opp sitt eget i stedet, som skal erstatte dette. Vi roper så ofte at Herren må komme og styrke oss og hjelpe oss. Og det er tilfellet hvor dette er på sin plass, selvfølgelig, det skal vi få lov til. Men det er gjerne tvert imot at Herren må komme og gjøre oss elendige, så vi tar vår tilflukt av, og ikke til vårt eget. Det er det vi trenger. Men det er smertens vei, vet du. Det er den smale vei og den trange port. Men som jeg har sagt det mange ganger før, det er noe salig som følger på dette her. Når du har fått deg gjennom den porten, så er du i fritt rom. Da er du virkelig i fritt rom. Da ser vi dette at han lar våre synder være så langt borte fra oss som øst er fra vest. Altså øst og vest møtes aldri, da vet du. Det er bare uendelig. Og så høy som himmelen er over jorden. Kan du se hvor høyt det er? Ja. Fritt rom. Da er du fri i din ånd. Da er du kjøpt fri. Betalingen er altså på alteret, så har vi sett det. Han må liksom få oss helt ned dit, for at han kan få vise oss dette her, altså. Og så roper vi på det motsatte. Ja, tenk på det, altså, det står det at Gud bruker det som ingenting er. Og så står det med, for å gjøre det til skamme som er noe. Ser du det? Og du og jeg, vi prøver hele tiden å bli det som Gud vil gjøre til skamme. Nemlig å bli noe. Nei, det som ingenting er. Og så blir vi liksom så redde og engstelige og sånn når vi får oppleve noe av dette. Da. Vi er så små. Synd og alt det er så veldig oppi oss ofte. Vi kjenner en historie om Moses, han som ville fri Israel fra egypterne. Han ville gjøre det i egen kraft og endte opp med å slå en egypter ihjel. Han brøt et alvorlighet på Gud, altså. Du skal ikke slå ihjel, men Gud sagt det. Det fikk Moses siden stå frem for Israel med, og la fram Gud i Tibusloven, ikke sant? Du skal ikke slå ihjel. Det hadde han gjort i sin iver etter å fri folket. Gud hadde ikke bedt han om det, så han måtte altså rømme som en forbryter fra landet. Han fikk jo 40 år i ørkenen som gjeter familien 19, Jetro. Hør du, da kom Herren og kalte ham. Han satt vel der på en sånn stein langt ut i ørkenen med staven siden, og passet på sauer, han som hadde vært så høyt oppe i Egypt, ikke sant? Han hadde gått der i 40 år, var blitt 120 år gammel. Da kom Herren, så kalte han Moses. Nå er du klar. Nå kan jeg bruke deg. Vi kan si det slik, da han var gjort elendig. Da kom Herren. Profeten han skriver om et folk. Deres kraft var deres Gud, skriver han. Det kan vi jo tenke på i våre tider. Det skulle ikke være det du roper til Gud om, kraft. Hva
også. De kan spørre deg, hva vil du med kraft? Vil du gjøre noe for Gud, kanskje? Nei, måtte heller den dagen komme da vi roper på Jesus, ikke sant? Fordi vi har syndet så grovt i det vi har dyrket disse avgudene, materialismen og den nye tids mennesker som har nått så langt. At vi roper om tilgivelse og nåde fordi vi har gått så vill. Tilliten til det som er i verden og det mennesket kan frembringe oss. Vi har samlet hos oss en masse gods og forsikret oss på alle måter. Husk jeg nevnte det for mange år siden, for det kom så levende formen av denne såkalte herlighetsteologien var så sterkt fremme. Det var liksom det som hadde framgang den gangen. Nå sliter til med en del av de. For det er ikke det de trodde det var. Men de hadde så stor tro. Det var det de vittnet om, at de hadde så stor tro. Og så ble det spørsmål for meg, hvor har du forsikret bilen din? Forsamlingslokalet? Huset ditt? Ja. Det viste seg at det ikke var så stor tro til Gud allikevel, da. Du ser den. Tilliten til det som er i verden tross alt. Og for mange så er dette blitt deres Gud, rett og slett. Sånn er ikke vi vant til å tenke. Men Luther han skriver det i sin forklaring. Det du setter en lit til, det er din Gud, sier han. Det skjærer igjennom, vet du. Da blir jo jeg skyldig også. Det er greit å være høy på pæra, så når liksom pensjonen kommer i posten hver måned. Ja. Men hvis den hadde uteblitt, nå får du klare deg selv. Det hadde kanskje ikke vært så svært lenger. Vi er så sikre på alle mulige måter. Hvor har du funnet hvile? Kanskje du er blant dem som videre omkring og ikke finner ro i det hele tatt? Ja, det er noe tross alt bedre det enn å ha funnet hvile på feil sted. Ja. Ikke sant? Men så er det noen som ser på denne hvileløsheten som særlig kristelig også, da. Men det er den altså ikke. Det var ikke det Jesus kalte oss til, han kalte oss nettopp til hvile. Matteus 11,28, det kjente verset, vet du. Dere som strever og tungt å bære, kom til meg, så vil jeg gi deg hvile. Hørte Carl Fredrik Wisløf, han talte et sted, og så sier han at, snakket om disse haugianske retningene, så sier han at de skrev ikke nærmere så lenge det hadde gått og trellet liksom, før de fikk se, ikke sant? Jeg gikk 30 år, liksom. Er det noe skryt, sant? 30 år med vantro? Ja. Burde jeg det gråte? Men det var liksom svært det da. Åndelig det. Og så spørs det da, hva hviler jeg i egentlig? La oss ta det mest grove først. Bra helse. God jobb. God økonomi. Godt forsikret jeg og alt mitt, eller dette at jeg gir til Guds rike, jeg er med i arbeidet. Andre gir meg godt vitnesbyrd, jeg har navnet av å leve, som det står. Så har vår jobb uten å ha liv. Jeg vil gjerne være kristen, det må jo være bra. Det må jo være noe å bygge på. Jeg har bestemt meg, jeg har tatt standpunkt, overgitt meg, og så videre. Men ser du hvor alt dette hviler? Altså, på hva hviler det? Mitt eget. I mitt eget og i denne verden. Jeg som kommer igjen hele tiden. Jeg tok et standpunkt. Jeg ga meg over. Jeg sa ja. Jeg bestemte meg. Hele tiden så er det jeg som har gjort noe. Men Jesus sa, kom til meg. Jeg vil gi dere. Dere skal få det for intet. Bare kom til meg. Så skal dere få det.
Den sanne hvile er ikke noe vi arbeider oss fram til, vet du. Den kommer ifra ham. Ja, den sanne hvile, den er jo ham. Det er ham. Er det dette tegn som særpreger kristenflokken i Norge i dag, kan vi jo spørre. Vi har funnet hvile i Jesus. Er det virkelig det? Har du ikke hørt hva Jesus sier i Johannes 17 og vers 19? Det er et velsignet vers altså. Det er så befriende. Jeg helliger meg for dem, for at også de skal være helliget i sannhet. Ser du stedfortrederen altså? Han som stiller seg inn for Gud og vil være det for meg som jeg aldri kan bli. Jeg helliger meg. Ikke sant? For at Einar, for at også han skal være helliget i sannhet, altså ved det. Hva er det da som står tilbake? Jeg må tro det, sier Gunn Henning, ja, det er den siste lovgjerning vi slipper, vet du, det er etter med troen. Jeg må jo tro det da, ikke sant? Ja, men det kan du jo bare glemme, for det får du aldri til likevel. Men hva sier Guds ord? Du må høre det, sier Guds ord. Og den som tar sin tilflukt, han blir ikke til skamme. Altså, dette er for den elendige. Hør, så skal din sjel leve. Du må bare høre det, så er det Herren som skal sørge for troen. Det er noe som han virker, altså, ved sitt ord, ved evangeliet og ved den hellige ånd. Så virker han troen i et menneske. Jeg visste ikke av det, så, men jeg trodde det. Det var ikke noe jeg bestemte meg for å tro, liksom. Får ikke det til. Vi hørte Roselius her til å begynne med, han skriver jo så fint i den sangen. Du kan ikke tro. Og min kjære, så hør! Gud har jo sin sønn for oss givet. Det er det som virker troen, ikke sant? Det Gud bruker, altså, som materiale for å virke troen i deg. Du må høre det. Men du tar altså ikke denne tilflukt av ham så lenge du har ressurser i deg selv å ta din tilflukt i. Gjør ikke det altså. Jesus er ikke et plaster på såret, vet du. Han er et stedfortreder. I stedet for synden. I stedet for deg. Det er i ham du har fått alt. Hør det, fått alt. Merk deg det, jo merk deg det nøye altså. For vi faller tilbake i oss selv hele tiden, det er den store synd. Dette at vi alltid faller tilbake, ja men hva med meg liksom? Ja men du er satt fullstendig til sides når det gjelder dette. Det er Jesus som gjelder. Jeg hentet fram igjen det bildet så ofte som jeg hørte på fjellet, og det gikk der. Man kaller Fred Krisler, får jo der inne da fatt en gjennomgang av sønnens tekst hver onsdag. Så en gang jeg satt der, så sier han, snakket han om lov i evangeliet. Så sier han at loven, denne pakten, det er en betinget pakt, sier han. Den er betinget av at du gjør det. Så sier Herren til deg som sitter der nå, så sier han, gjør dette, så skal du få det. Så skal du leve. Men du må gjøre det. Og så hørte du begynne med alt det som står skrevet i lovens bok, så skal du få det. Jeg betinger om det. Ja, men den nye pakta, sier han. Hva er det? Hvordan fungerer den? Jo, da vender altså Gud seg bort fra deg som sitter der, og så vender han seg til sønnen. Og så sier han, dersom du gjør dette som loven krever altså, og gjør opp med synda, så skal de få det. Og da er det bare ett spørsmål som står igjen, ikke sant? Gjorde han det? Fikk han det til? Ja, stedfortrederen. Du får det fordi Jesus har gjort det. Og så er du fri. Og Jesus sier jo to steder. Det ene sier han med sannheten frigjort det, da blir du virkelig fri.
Og så sier han også 'for skjønn frigjort dere'. Da blir det virkelig fri. Og så er det så fint det ordet der, så står det 'virkelig'. Han sier ikke bare at 'da blir du fri'. Det var fint nok, det. Men han sier 'virkelig fri'. Det var det du er. Det var en som gikk, ja, de gikk jo her på Vedhuset, begge de to gamle der. Dere kjenner jo, dere som har gått her, dere kjenner dem jo begge. De møttes opp på Sandal kirkegård en søndag formiddag. De var der og pynta på noen graver og sånn. Og så traff de hverandre her, og så sier han ene 'nå synger de i ditt hjerte', sånn. Ja, Jesus. Men nå synger de i mitt hjerte. Ja. Og det er godt det, å gå inn på en kirkegård. Altså, hva er det noe som minner oss mer om døden enn en kirkegård? Og så kan du gå der og så synge de i ditt hjerte, for du har livet. Ja. Og så de putter meg ned i en grav her, ja, men så er jeg hjemme hos Herren. Og priser ham i all evighet. For jeg har fått liv i Kristus. Ja, takk, Jesus. Det er uendelig stort å ha fått dette livet i deg. Og ber vi om at du må følge oss ved din hellige ånd og ved ditt ord og holde oss fast i denne vanskelige tida som vi lever i. Det er som en malstrøm som går, som vil rive oss med i så mange ting. Men takk at vi skal slippe å frykte for det. Det vi skal frykte for, det er å komme bort ifra deg. Se du i nåde til oss, Herre. Du dyrebare barns skyld.